litt begeistret. Det er bra. Altså, det jeg skal fremføre for dere, det er jo da en hyllest. Jeg vil si at når det gjelder meg og trompet, så jeg er litt som Anna Anka. Dersom det er noen som vil at jeg skal blåse i trompeten, så gjør jeg det gjerne. Så vi får se hvordan det går. Jeg skal spille for dere et nummer. Det er altså rett og slett en hyllest til alle begeistrerne, altså alle som har begeistret oss det siste året. Eller egentlig de som både har begeistret oss og gjort oss, det har fått oss til å le og gråte, kan du si. Så det er både begeistrere og deprimatorer her, men det har i hvert fall fått følelsene våre i sving og gitt oss et rikere liv. Så hvis teknikken er med oss nå, så er dette altså en hyllest til de som tar pusten fra oss, og derfor dette valget av musikk som dere sikkert da vil kjenne igjen. Så bare håpe at dette her går greit. Da er det bare egentlig å kjøre bånda, og så får vi se. Videre til neste punkt, etter den myke kunstneriske starten på del 2.